Vi skal se litt på ellipsebevegelse i den videoen her, og vi skal se på noen simuleringer også. Men først så tenker vi oss nå at vi har en satellitt rundt jorda, og vi får greie på hva jorda veier, eller har slags masse, og vi får greie på hvor langt fra jordas sentrum denne satellitten går. Og første oppgaven er da å finne ut sirklingsfarten, og hvor lang tid, rundetid, bruker denne satellitten. Så la oss se om vi kan regne ut de enkle tingene der. Og da husker vi at sirklingsfart, det hadde vi en formel for, det var roten av gamma m over r. Så setter jeg inn da de riktige tallene her. Og når jeg da setter inn disse tallene, så får jeg en banefart på 7546 meter per sekund, for at vi da skal få en sirkelbevegelse her sånn. Når vi da skal finne rundetiden, så kan vi sette opp at v er lik, ja, vi kan godt sette sånn, t er lik strekning dele på fart. Og strekningen er 2 pi r. Og farten, den kjenner vi. Så vi får 2 ganger pi ganger r, og den var 7 ganger 10 i sjette. Det var den som stod der. Og så skulle vi dele på farten, som var 7546 meter i sekunde. Og da får vi en periode, eller en rundetid, som er... Jeg får 5830 sekunder. Det er tiden som satellitten bruker på en runde i denne sirkelbevegelsen. Og her har jeg da simuleringen i IP, og jeg sørger for at jorda har nøyaktig riktig verdi når det gjelder masse. Og nå er satellitten her på 7 ganger 10 i sjette meters avstand fra sentrum. Og jeg har lagt satellittens fart på 7546 meter i sekunde. Og da skal vi se at dette blir en vakker sirkelbevegelse hele veien. Den følger en sirkel rundt jorda, og farten, den holder seg veldig konstant hele tiden. Vi kan stoppe den også og se. 7545,7, altså så nær 7546 vi bare kan komme. Og så stopper da simuleringen første gang etter 5800 sekunder. Tiden står her, nå har det gått 5200 sekunder og så videre, og der stopper den. Og farten er den samme, 7546 meter per sekund, og vi ser at han har stoppet på 5900, og da har det gått litt forbi. Så det vi har regnet stemmer veldig godt med simuleringen. Så skal vi da se litt på ellipsebevegelse. Nå så sier vi at i oppgave B her, at startfarten er 10.000 meter i sekundet. Jeg bare setter V lik 10.000 meter per sekund. Det betyr altså at startfarten her nå er mye større enn det som skal til for å få en sirkelbevegelse. Så her setter vi 10.000 meter per sekund. Og det som da vil skje, det er at denne liksom klarer ikke svingen, for å si det sånn, og så kommer den langt oppom her. Her går den sakte, det stemmer med Keplers lover, og så kommer ned igjen. Så det som skjer nå, det er at han går fort, whoosh, og så langsomt. Og hvorfor går han langsomt her? Jo, for da har han jo mye mer potensiell energi, og mer potensiell energi, det betyr mindre kinetisk energi. Det vi nå ikke greier å regne ut her, det er hvor langt det blir ifra sentrum av jorda og opp til det toppunktet her. Jeg kaller den stor R, og den store R-en, den er da lik
5,041 ganger 10 i 7 meter. Og det som er oppgaven vår, det er å finne ut hvor stor fart har denne satellitten på toppen. Så kaller det for V-topp, da, eller VT, er lik spørsmålstegn. Hvor stor fart har den? Legg merke til at vi har ikke klart å regne ut hvor høyt opp han kom på toppen her, men det får vi bare greie på, og så skal vi da finne farten på toppen. Og for å løse den, så må vi bruke bevaring av energi, altså mekanisk energi. Så vi skriver opp uttrykket for mekanisk energi. Og det var, hvis vi tar kinetisk energi først, en halv mv annen, og så har vi da gamma mm over r. Og da vil altså mekanisk energi i bånd, eller der den er nærmest jorda, være lik mekanisk energi på toppen. Og den vil jo ha samme mekaniske energien overalt, men spesielt da i bånd og på toppen. Overalt så har vi den samme mekaniske energien. Her skulle jeg da ha satt opp uttrykket for mekanisk energi i bånd, altså nærmest jorda, en halv m, og så v i andre, og v var 10.000, det fikk vi opplyst, 10.000 i annen, minus gamma, og så har vi m, som jeg bare skriver som m, for jeg tror den kan forkortes, gange jordas masse, og dele på avstanden som satellitten hadde fra jordas sentrum i bånd. Så dette er mekanisk energi nærmest, når satellitten er nærmest jorda. Og dette må vi da sette er mekanisk energi når satellitten er lengst unna jorda. Og da får vi en halv mv annen, og da er det den v-en der, den farten der vi skal finne, hvor stor fart er det på toppen, eller når satellitten er lengst unna. Minus, og så var det 6,67 ganger 10 i minus 11, ganger m, ganger massen til jorda, 5,974 ganger 10 i 24, sånn. Og så fikk vi greie på hvor langt det var. Det var den her, 5,041. 5,041 ganger 10 opphøyd i 7. Og da ser vi at det er bare en eneste ukjent, og vi ser at det er den M-en her, kan forkortes. Det spiller altså ikke noe rolle om det er en satellitt på 1 tonn eller 10 tonn, så vi forkorter den, og så er det bare å regne ut bortover. Og etter litt kalkulatorregning så får vi da 1390 meter i sekundet. Så helt på når satellitten er nærmest, så går den altså 10.000 meter i sekundet, og så går den så langsomt at det bare blir, hva var det, 1390 meter i sekundet her, sånn. Så den går fort, whoosh, og så går den langsomt på toppen, og så går den fortere og fortere og fortere, og så går den fortest der, sånn, og han møter seg selv, biter seg selv i halen, treffer akkurat her, sånn, igjen. Og dette skal vi se stemmer med en simulering. Vi bare husker 1390 meter i sekundet på toppen her, sånn. Og her har vi da denne simuleringen igjen. Den starter i samme høyden som før, 7 ganger 10 i 6 meter fra sentrum og jorda. Men nå er farten 10.000 meter i sekundet, og da skal vi se at den går liksom langt oppom her, og vi får en ellipse ut av det. Og vi ser at farten, den minker hele tiden. Allerede nå, det er 10 minutter mellom hvert stepp her nå, vi ser at nå er farten 4300, ned ifra 10.000. Og det vi har regnet ut da, det er farten akkurat når den er på toppen, så jeg prøver også å stoppe den akkurat når den er på toppen, og vi ser at den går ulidelig sakte når den nå
kommer til det punktet hvor det er lengst unna sentrallegemet, lengst unna jorda. Skal jeg prøve å stoppe den akkurat når den kommer på toppen her, det er på x-aksen. Der. 1388,5 meter, og vi fikk vel 1390 meter. Nærmere blink er det vanskelig å få til. Og da bare ser vi at han fortsetter ellipsen og kommer igjen i samme høyden her sånn. Så nå går den fortere og fortere. Hele tiden så er akselerasjonen, den er rettet mot sentrum av jorda. Og vi ser på tallene her, farten V blir større og større. Nå er den over 3000 snart, der har han passert 3000. 4000, og den skal bli 10000 akkurat her, så prøver vi å stoppe den akkurat der sånn igjen. Og da er den praktisk talt, ja, kom litt for langt, 9000, skulle vært 10000 da, akkurat her, men det er umulig å stoppe den. For her går den veldig fort. Hvert stepp er nå på 10 minutter her sånn. Nå har jeg da satt på at vi har både fart og akselerasjon, og så lager den et lite spor hver fjerde gang. Så kan vi se om vi da får til at dette her faktisk blir en ellipse ut av det. Bare la den kjøre litt på egen hånd. Nå passerer den da høyeste punktet her, og han lager spor etter seg for hver fjerde hakk her sånn. Og da kan vi lese av hva farten har vært. Akselerasjonen, den er så ekstremt liten når vi er så langt unna at den vises ikke som en pil i hele tatt. Det er først når vi kommer nærmere her igjen at vi da kan se at akselerasjonen faktisk blir en pil igjen. Og nå blir farten større og større. 4000 meter i sekunde. Og nå begynner akselerasjonspila å komme igjen også. Ja, stopper den der. Og da ser vi tydelig at dette her er en ellipse. Og det vi greier å regne er altså hva farten på toppen eller bånd er når vi får oppgitt den andre. Og det er rett og slett bevaring av mekanisk energi. Men skulle vi regne ut hvor langt det blir til toppen, ja, så har vi ingen sjanse til det. Da er det sånne simuleringer som man må benytte. Da tror jeg faktisk at vi har gjort det meste i dette kapitlet. Det er mulig at vi skal ta en liten oppsummering, men når det da gjelder ellipse, så har vi liksom bare vist én ting, at vi kan regne ut hva farten er på toppen, når vi vet avstanden fra sentrum, og vi vet alt i forbindelse med det minste punktet her, sånn, det laveste punktet. Da lar vi det være med den.